Følg med og se på hvordan du kan sende en e-post som et vedlegg I en annen e-post. Det kjempeenkelt. Bare se her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Dersom du ikke ønsker å videresende en e-post eller å klippe og lime fra en e-post til en annen e-post, men ønsker å sende den originale mailen som et vedlegg slik du fikk den, da dette den enkleste måten du kan gjøre det på. Bare følg med. Det første du kan gjøre å åpne Outlooken din, og her har jeg forhåndslaget en mail, og som du ser så har jeg laget et vedlegg og en tekst, og det denne mailen jeg nå ønsker å legge til som et vedlegg I den nye mailen. Jeg kunne ha valgt å videresende, eller klippe ut tekst og lime inn I den nye mailen, men det jeg ønsker nå jo å ha med meg den originale mailen I e-posten som jeg sender ut som et vedlegg. Nå lager jeg bare en ny mail til meg selv. Og nå kan jeg bare dra den eksisterende mailen over og slippe den. Og som du ser nå så ligger mailen her som et vedlegg. Nå det bare å sende den. Og som du nå ser så ligger den her med vedlegget på e-posten. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du videoen? Gi oss en tommel opp. Vil du se flere videoer og tips fra oss? Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.